Mitt spørsmål går til olje- og energiministeren. 7. mai i år så var både statsråden og undertegnede til stede på den offisielle åpningen av teknologisenteret på Mongstad. For øvrig var det statsminister Jens Stoltenberg som foretok den offisielle åpningen. Dette senteret betegnes som en milepæl i arbeidet med å kvalifisere teknologier for CO2-rensing. Og vi vet at teknologiutvikling kommer til å være blant de viktigste, kanskje den viktigste enkeltfaktoren, for å møte utfordringene knyttet til reduksjon av utslipp av klimagasser globalt. Teknologisenteret på Mongstad virker imponerende, både i utforming og teknologiske finesser. Etter en kostnad på rundt 6 milliarder kroner, så er det kanskje naturlig at anlegget vekker oppsikt innen ulike fagmiljøer, noe også den internasjonale representasjonen på åpningen viste. Det er imidlertid en noe spesiell utfordring som møter regjeringen i forhold til fremtidig drift av selve raffineriet på Mongstad. Raffineriene i Europa har hatt magre år, og konkurransesituasjonen er krevende. Raffineriet på Mongstad, som er eid av Statoil, har hatt røde tall på driften over lang tid. Og ifølge Statoil-sjef Helge Lund sine uttalelser til Teknisk Ukeblad 11. mai 2012, så kan han ikke garantere at Mongstad-raffineriet vil levere eksosgass til CO2-testanlegget. Uten raffineriet blir det heller ikke lønnsomt å drive energiverket på Mongstad videre, siden det er avhengig av å levere varme til raffineriet. Dette innebærer at teknologisenteret Mongstad, CO2-renseanlegget, kan bli stående uten CO2. Mitt spørsmål til statsråden blir da følgende. Hva tenker statsråden om denne situasjonen som har oppstått? Vil han foreta grep som kan gjøre raffineridriften mer lønnsom? Har statsråden en plan B for teknologisenteret dersom det blir stående uten CO2, og hva er i så fall plan B? Statsråd Ola Borten Moe. Ja, president, aller først takk for viktig og relevant spørsmål. Vi var begge til stede på åpningen av testsenteret på Mongstad, og la meg begynne med å si at jeg tror det er og håper det blir en internasjonal milepæl i arbeidet med å få frem teknologi på rensing av CO2, en teknologi som vi er avhengig av å lykkes med hvis vi skal løse verdens samlede klimagassutfordringer. Så har regjeringen informert Stortinget i revidert nasjonalbudsjett om at Statoil har foretatt nedskrivninger på raffineriet på Mongstad med til sammen 9 milliarder de siste årene, og at det er en anstrengt situasjon for drift av raffineri i Europa for øyeblikket. Det har sammenheng med de generelle økonomiske konjunkturene, og det var en situasjon som inntraff etter finanskrisen i 2008. Statoil har understreket, og det er det viktig for meg å si, at deres ambisjon, deres mål med Mongstad er å drive Mongstad videre lønnsomt. Det er det Statoil sin jobb som eier av anlegget å gjøre. Og jeg opplever at rammevilkårene i Norge er på linje med rammevilkår i andre land i så måte. Det forholder jeg meg til som olje- og energiminister, og jeg har per dato ingen informasjon som tyder på at vi ikke skal få eksosgass til kjøring av testanlegget på Mongstad. Melding til oppfølging. Satsingen på Mongstad er tross alt regjeringens månelandingsprosjekt, og jeg går ut fra at statsråden også ser at dette kan bevege seg i en ganske pinlig retning. Uansett så er det underlig at statsråden ikke har en mer aktiv holdning i disse spørsmålene. Det er selvfølgelig en begrensning i hvilke rammefaktorer politikerne rår over, men det er samtidig et handlingsrom og en politisk styring av en kostnadsutvikling. Raffineriet på Mongstad har en rekke avgifter. De betaler CO2-avgift, de er underlagt kvoteregime, eiendomsskatten har økt på grunn av endringer i taksering, de er underlagt elsertifikatmarkedet. Og elsertifikatmarkedet er en veldig lavt hengende frukt statsråden kan rydde opp i. Vi har et felles elsertifikatmarked med Sverige. I Sverige er raffineriene unntatt fra elsertifikatplikten. I Norge blir det en ekstra kostnadsbelastning. Samtidig så ville statsråden da kunne bidra til en mer lønnsom drift av raffineriene. Vil statsråden gjøre noe med det som er politisk mulig å gjøre i forhold til avgiftsnivået?
Statsråd Borten Moe. Jeg opplever at vi i Norge har rammevilkår for drift av raffinerivirksomhet som er konkurransedyktig, og på linje med de land som det er naturlig å sammenligne seg med. Så er det riktig at vi har avgifter i Norge som i andre land. Jeg opplever imidlertid at lønnsomhetsutfordringene på Mongstad er knyttet til andre ting enn eksempelvis elsertifikatplikter, som representanten Meling her tar opp spesifikt. Jeg stoler på at Statoil nå tar tak i driftssituasjonen på Mongstad, gjør det de kan for å få anlegget på rett kjøl, drive det lønnsomt. Det er jeg interessert i å bidra til at skjer, rett og slett fordi at Mongstad er et viktig anlegg i seg selv. Det er en viktig industriarbeidsplass, det er en viktig del av norsk verdiskapning langs kysten.